Vi får börja detta kvället vi att jag får läsa från Romarerbrevet 12. Det ständer så att Jesus till 12:14 och 12:15. Så det som skriver hos indeslir fötter torra som boa glädjebåskapen om hur goa. Och detta ändå tänker sig att här hos indeslir fötter torra som bära glädjebåskapen om hur goa. Det är otroligt viktigt att vi glädjas om det, att det är de som förre och till de som är här som blir vi av boa glädjebåskapen. Men det som är alltid varit det mest största som vi såg i åkara Bibel, som Bibeln lägger dent av till det att vi är ödkattlade till att boa glädjebåskap på imiska matar ute i gerans dag. Vi är sendt ödk och ödler kattlade. Och ikväll så får vi att höra Elisabeth tåsa om kärleken. Och det gleder vi dere til. Og Elisabeth, hjertelig velkommen i midten noen. Og det er deilig å ha deg etter her i midten noen. Elisabeth er annars i Danmark. Bor i Danmark, og er hjemme nå. Men vi får lette kveld i Herrens senter. Jeg går himmel til god og ferie. Takk til deg så innelig fire at du giver dere dette høve jeg samles etter her i kveld. Og ferie, det er så godt å komme sammen om 2 år. Det är så gott att samlas och vi är så nekvar. Och för tack för att du har bruk för hver enstaka av oss som är kommit här ikväll. Och jag ber om att salva varandra till Elisabeth. Och den bådskap som hon har till oss. Och ösne vi tar att glädje att Iktus vill sända. Att ösne folk som sitter hemma och stovene kunde höra en glädjebådskap. Glädjebådskapen om det. Du som älskar på en enstak människa. Tack för dina rika siktning till oss och tack för den nöjrika bådskapen som du har till oss. Och i Jesu namn. Amen. Ja, god kväll alla samlade. Tack för att titta och bjöd med att komma här i kväll, att vara samman vid er och dela året. Senast har jag varit så var det ju då att jag kom och tackade dig för pengagava som det låg till kvinnor i Etiopien. Och det här yngst då att vi eller tar börja med om att sända välsignelse vi till kvinnorna i Klagsvik. Så det är här vi gör. Vi låter oss be samman. Jag tackar Jesus för att du har givit oss möjlighet i kväll att samlas under 1 år. Tack Jesus för att du är levande och att du är stor. Du är liv i Kristus. Vi ber dig om att du vill vara vid oss nästa löfte. Och vi ber dig om att du vill lära oss mer om hur du är. Tack Jesus för att det året som vi boar, det vänder inte tömt att. Och vi ber dig gå Jesus om att först öra som hetta ska höra som sagt vara, må vara signa åt här. Tack Jesus för att vi får löjve att fyljas vid här. Du viser oss om hver du er, og du viser oss om hver du vil og løyven og tjatt i ønstakka. Signa du hesa løtna fyrir oss, gå Jesus. Signa du året fyrir oss. Vi ber deg om å være midt i middelen oss. Og i Jesu navn, amen. Det som jeg har valgt, heter her møteskale, noe som har et tema, og det heter, men størstor av øtlån i kærløyden. Da vi hittar gjennom skriftene, så sier vi en Kristus som er kærløyden. Vi sier en God som er kærløyden. Og alle veien tar vi det åpne året, så sier vi at God hever en kærløydsatlan. Vi er mennesker, han heier ta, han hever nå. God hever ikke brøtt sin atlan. Og i Korintbrevet, her leser vi om hetta vi kærløyden, at om vi ikke har kærløyden, så nytter alt annet. Det som jeg husker om i sånn her før noen, det er at vi for eksempel, nå er vi til å kvinnemøte i kveld, og jeg husker om nekvar at ta imot kvinnerne som Jesus møtte, som vi leser om i Nya Testamentet. Og der finner alle et løsforvandlende møte. Da Jesus har vært her, så hadde det ikke det samme atene, da han var ferdig stedet. Jesus, han er han som vil nække vi menneskene.
God ville fra første dag han skapte mennesken nekka avvist vid mennesken. Men jeg tror at mennesken får fra til opprunalige og atlandene, så kom det som øyde kærløyden til lukka som av følgende senter. Ikke til god ville minne kærløyga, men til mennesken flytte seg fra og ville bare kjølt. Jeg får lese ur 1. Korint, kapittel 13, om kærløygan, og her stender. Om jeg taler ved tungen manna og øngla, men hei ikke kærløyga, ta være jøvmante målmor etla klinkande bjødla. Og om jeg hei profetagavor og kjente ødløndarmål og åtti atlan kunnløyga, og om jeg hei atla trygg så kunne flyta fjødl, men hei ikke kærløyga, ta være åndsje. Og om jeg bort ut atlar okner møynar, og om jeg lært lika mot, så at jeg var brendur, men hei ikke kærløyga, ta gagna i temar åndsje. Kærløygen lenge med ujur, han gåviljavor. Kærløygen øvundar ikkje. Kærløygen ikkje stor åravor, blæser seg ikkje opp. Han hever ikkje av sømlian abbor, søker ikkje sitt egna, han elskast ikkje, ikkje ilmyndur. Han gledest ikkje ivi åratvisne, men gledest saman vid sannløkene. Han tåler alt, tror ødlun og vånar alt, ber alt. Kærløyden fettler ånga til bostor. Hversta så profetagavor, så skulle ter få en enda, etla tungur, så skulle ter takna, etla kunnløyde, så skal han få et enda. Så at vi tjina i pørston, og vi profetera i pørston. Men ta og i et fullkomna kjemur, ta skal ta få et enda som i pørston. Ta i var bad, tala i en så bad, hugsa i en så bad, og dømte en så bad. Men så igjen våre mævor, har vi lagt badnaskapen av. Tog at nå suttja vi du spekli og gato, men ta skulle vi suttja anlit til anlit. Nå kjenner jeg i pørston, men ta skal jeg kjenne til fullnar, og så til fullnar kjendor. Men nå vera til verande, trygg, vøn og kærløyge hese troi, men støstor av tøymon er kærløygen. Ta vi hitje ut i verden i det, ta vi sjálve færast ut i verden, ut i tria heimslandet, så sykja vi at neien helt av myndligast år. Materiellt vi kanskje bedre fyre i okkar egna landet, men så generelt kan man si at det ser ikke godt ut for verden i det. Fjøllmilane, vi leser blø, sykja sjåmarsp, det en oalmyndligast år nei og lentighet. Så det det som vi båret inn til okken, båret inn i stovene. Jeg husker ofte når jeg sitter og hittar til tøyendasending og imsastene fra, så det som om jeg misser møte. Jeg tar ikke det for ångan til å genga. Henta veren, hon bare dømt til undergeng. Så det så negvønt som vi får at vite om. Men jeg halte fast i justen her. Det stender og tog vi akkurat av å lyse, men det vera verande. Kærløygen vera verande. Da vi også året kærløyga, så får jeg til nekva mindre sikkert inni i høtten av hva tid halte kærløyga er. Det nekka godt. Det nekka som man glad for. Hvis det nekka mangler kærløyga, så virker det tømt, det virker fatakt. Men kærløygen, det nekka som vi gledast om. Det stender i Johannes, 1. Johannes brev, kapittel 4, vers 8, her stender det. Han som ikke elskar, kjenner ikke god, tog at god kærløygen. Og det akkurat som den vinkelen jeg har hoa takk i bra hettar som vi sammen om kveld etter kærløygen. God kærløygen. Og så langt som gjør en stender, så vil god ångan til å genga bostor fra til kærløygs hjerte han hever til mennesket. Han har skatt okkon, han vet om okkon, han hever en atlan vi okkon. Og oansett gosset her og tjøkken okkar eier, okkar briller kan så ikke ut for verden i det, så god her. Han har stiget fra himmelen og ned. Han har sendt okkon Jesus, og Jesus kærløygen. Jeg husker jo Jesus tog vi et liv og i, så det nøyest jeg vil halte okkon til året som sier at Kristus kærløygen.
Det så kjørt ut i dagliga vi missar mot, det här som vi inte sett av vera, och det kan vara upp, alltså motbräcka. Och vi kan så lätt missa fokus på det som verkligen har tydning. Men God kärleken. Og det godt til oss menneskene å vite at Gud leter seg alltid finne. Han ångkant til bostor. Det stender at tar vi kattler han, så han nær. Bare hver soffet sier, ja, men så hører Jesus. Gud her til steg her, og i løyven. Hetta vi kærleikene, det kan være så brått. Man kan tenke nekva vinklar innan det vi kærleikene. Men det som jeg vil døyla vi og en kveld og heter, det at Jesus elskar alt hvert menneske. Han elskar det som lustar nu, det som høyrer år. Han hever en helt avvis atlan med tøyn og løyve. Du har skapt i Kristi Jesus til gåa gjerningar. Ta i mennesker skulle døme om gåa gjerningar, så det ikke alltid at de har samme matestokk som vi. Men heldigvis kunne vi si, så hikker Gud etter hjertan. Han hikker ikke etter til åttare, han hikker ikke etter akkurat klæven, eller hvordan vi så ikke ut, om vi tar og gjørst røsner, eller vi ikke doa så vel. Og det lærer oss at Gud han hikker etter hjertan. Og til akkurat bjergjeng. Da vi tok som kærlegan, så handler det jo også om nækka. Vi okkom. Vi kunne vise en menneskekærleka. Vi mamma, så vi gå i okra bøtt med djeva dem kærleka. Vi tjonafele, så djeva vi okra mekka kærleka. Det som videre gå vi, det djeva vi kærleka. Men det som vi til menneskenslige kærleka, det kan så lett være avmarskende. Det knappt blir så kan du alt av hæsen, og tog vi ikke det. Og så djeva vi minne oppmerksomhet til det. Men heldigvis kunne vi si, så det så løst til Jesus at det ingen avmarsking. Om du gjørst okkur som minne godt, om du gjørst okkur som veldig godt, så vil du ikke elske av mer eller elske av minne av det som du gjørst. Bibelen lærer okkur at Gud eller Jesus han kom for å kalle syndere til omvending. Og leser vi Bibelen, så vet vi til at vi tar alt synd. Vi tar alt synd til at synden kom inn ved at Adam og Eva til synd av i paradishaven. De åt og av surøpne til av fruktene som det ikke skulle. Men tog betur så har Gud så størst kærlighetshjerte til de mennesker eller den skapning som han har skapt, at han lærte ikke stekke her. Han sendte Jesus. Og da vi ikke etter hvor Jesus var da han tekner i hjørnet, så sørger vi at Jesus græt om menneskene han sa. Han græt om stegen i Jerusalem. Han felte tår. Han virkelig levde i passion for det som han var kommet og bjerget. Vi kjenner søven om kvinnerne ved Sikarsbrunn, som så skamfullt til vekkene sitt liv, for ut av få seg vatten i middagssiden. Ta i alle andre var borte fra solen og kvilte seg og ikke før ut. Ta for hun og hentet vatten, til hun ville være sikker i at hun ikke møtte nøkken. Til hun kjente en skam i sitt liv. Og det var ikke vært langt i Afrika, etter i høyden London, for jeg vet at det ikke er middag etter solen bakker hakst av luftene, at hun først ut. Man gøymer til å føre ut til det i morgensfallet. Og så kommer henne konan ut til Jakobs brunnen, og han var jo høyt med til nesten brunner, til det var jo torrere stamfeier som heier grivjenta brunnen, og sørst fyrig at de finner vatten. Og så sier Jesus visa kvinnerne, gjør meg nækka drekka. Og så sier hun vi han, «Gosse kanst du, som stjøte, be med som en samariekvinn om vatten?» Varst du ikke det, sier hun, varst du ikke det at jøder og samarier i kvartar hava lukka som ikke i fela? Så jødene måtte at det rett å være tilby i Jerusalem, men samarier i kvartar tilby i fjallen. Så sier Jesus vi han, varst du kvært kvinna, sier han. Hei, du vita hvor det som hei byd om vatten.
Så sier Jesus, det er vattnet som jeg kan gjøre, sier han. Det er vettelig frem og en kjelda til evigt liv. Altså, det er tåttner omkant opp, det som jeg kan gjøre. Det er han som drekker av møyn og vattnet, han får omkant til å tiste. Og så spyr han, kan det være at du er større enn Jakob, som har givet og kan hente brunnen? Hon skilte ikke at det var Jesus som hun tog seg. Hon skilte heller ikke til at her var en mævor som vi kærlig var kommet, at møte henne, og ikke som jeg kunne gjøre. Så spyr han om personlig vidskifte. Så spyr han hver mæveren var, og hun sier, ja, men hun hei unga mann. Rett, sier du, sier han. Og så forteller Jesus henne om hennes liv. Og så fer hun rennende inn til byen, så sier hun, kom og sutt en mann som har sagt meg alt. Han har fortalt alt om livet til meg. Og heter han Jesus, som øyne i så noen år i kveld sier, varst du kvært, jeg vil fortelle deg om ditt liv, at du har bruk for meg, du har bruk for kærligheten. Hvis vi husker om at lyd i baden, så kan det være at det renner til mammene. Så det samme mammene har løtt, og så får det lukkes som utad i spill. Men det er jo sånn at trykk og bas at det renner etter og frem, eller at det ikke er pappa sønne. Det kan være borster fra de voksne eller løtt, men søker alltid etter. Vi tar ofte linte til at søke okker egne. Vi talar nu är vi ganska så intelligent, vi tar lärsnek, vi vet han om världen, vi vet världen, och vi kan nog styra nekva som är i akkurat dagligdag. Och så färar vi långkor och långkor från kälden. Det kommer mera och mera in som öregvar. Och är vi vid det så kan vi känna oss en innar ofri och att vi vet inte ordentligt kvart det hela handlar om. Og så han her atter, han Jesus. Han ikke færen fra sønne lyfte. Han ikke minne kærleksfotler. Han sier, kom i her til min alltid som strever, som har tungt å bære. Jeg skal vite at jeg kan kvile. Jeg valgte et liveskrift av kattlet i her kveldet, men størstor av ætlån i kærleksfotler. Og det rett som året sier at størstor av ætlån er kærløgjen, god er kærløgjen. Og det er alt annet rundt om okkens skrampler. Det er okkar omstøver kunne virke så tropler. Jeg vet halt at vi er mer av deg enn livande. Det er vi kanskje etter øyne ferner, fotle og ut her som vi helst ikke vil da. Det er vi kommet til å gjøre til å si noe som er forkjærst. Så er kærløgjen til okken ikke minne av tog grunn. God er kærligheten. Vi kunne gjøre nek godt, eller også vidt. Vi kunne gjøre alt mulig godt. Men hvis vi ikke har kærligheten, så nytter alt annet. Vi kunne gjøre imiske gjerer for okker eikene. Vi kunne lukke som pynte og på okken og få et bedre CV. Det ser ganske bedre ut i forhold til okker person ut i samfunnet og i middelmennesker. Men utan kærlighet, så nytter alt annet. Det stender at menn drivner av høyla av en anta, det var tar som skriver av året, tar skriver av nye det som Gud sier dem. Det har vært mennesker undan okken, og i ølter og ølter undan okken, som har lyst etter hva Gud har å si, og fortalt av å gjøre. Vi lever i det, vi høyre år i det, det vil nekk bo i okra landet. Anker vil si at Guds år, det er bare fjæs. Og nekk sier, ja, men og Guds år, det er grulig fjæs. Og de som lever trygt etter tog, de har høyt parkeret, så det er ikke noe fornuft. Bibelen lærer oss etter at det er noe som er i pørsten og fjalt nå. Det er noe nå som vi ikke skiljer. Men tryggven, kærløgjen, vånen, de er jo her, men det som skal være etter, det er kærløgjen. God har ikke givet og tømt lyftet til mennesker. Han sier, hva skal de elske om det er erkelig til morgen, og så er det ikke. Kan være rett og hitte neste vik? Nei. God er kærløgjen. Han kan omgant til kvarve. Det stender i Johans evangelium heter ufistane var året,
Året var tja god i året var god. Og i fyrstane, god vær, han og han værer. Det kan ikke mennesker rundt. Vi leser i Efesos, og det stender i Efesos 2:14, her stender, men tog at han frier okkara. Og for at tekka myndene framåt som vi börjar vi, hentan ofrin, ta massiva vid vi utsett för jag så höra om hesa värna som så önd. Människor är oröjn, ta ger önting. Världen hon löjer, värlig ontet önskapet. Men kärleken vere verande, han för ångante bostor. Och Jesus kom för att frälsa det fallna. Kärleken en, han aktiv till ett legongelhöjt, eller man kan komma till Jesus. Han har kvar soff, bara att här vi soffa upp till han, så har han något. Så Guds fägers hjärta, det är inte givet bäcka för skapningen. Det ständer heter att inte glömmer han armingans råp. Det kunde vi läsa om i Salma 9, vers 13. Salma skald sier oss heter att är armor och eimor, men Herren omsorgan firmar hever. Og da vi leser i Gamla testamentet søvnar om disse store godsmennene som vi kanskje ångkande kunne møte oss vi, så leser vi søvnar om en trofastan god. Vi kunne i løten halta, vi jo ikke så elskede av okkara nærmeste. Kanskje vil du vite at folk så okkon mer, kanskje vil du vite haft et år via vennen, kanskje føler vi okkon gløym. Det kan være til dagligt okkar arbeidsplass i møgnhøtten eller hver vi der. Men høyast at mennesker gløymer okkon, og kunne gløyme okkon, så gløymer god okkon omgant. Han sier, viktig kun alle deg ikke det i morgen, og så har vi ferie neste vik. Nei, han sier, viktig kun alle deg alt til hver der enda. Og vi leser også skriften etter til at om vi lever, så lever vi Herren. Og om vi dødja, så dødja vi Herren. Til annet først vi lever, etter vi dødja, så høyrer vi Herren til. Det forholdet kan ikke menneske, eller nøkker omstøve loven og brøyde, at vi høyrer til god, til vi Guds skapninger. Vi leser øysene og Jesajas om hettar at Herren sier at han godlese hever ångan fri. Det mestjer at kjenner vi det ikke god, vil man ikke hava god vi i livet, så kommer man til å kjenne til å fri. Vi kunne gjøre så godt, men åttan kærløyken, så nyttar alt ånd. Jesus kom vi fullkomne kærløyken. Så det Jesus sier, men tid livet i det, vi livet i det, og i det det at vi sett til å være jøs heimsens. Vi sett til å være jøs og salt i hesenhøyden og hesenverden. Det mennesker som i det livet, det mennesker som høyre Guds år, fær øysene en oppgave. Det fær en oppgave som øyder at elska nesten. Vi leser øysene i Rømmerjabrevnen. Her stender så løs at skyldig ångon neka utan det at elska hvem annan. Tog at han som elskar nästa syn hever uppfyllt loven. Så det kan være mengt og mye mittle mennesker, men året sier helt grått, skyldig ångon neka utan det at det elskar hvem annan. Gjer jeg ikke med hver nøren utan det at det elskar hvem annan. Ikke for det at mennesker nødvendigvis er så elskelig, men tog at Guds lov sier at vi skulle elske hverandre. David, han levde lenge, han opplevde opp- og nedgangstøyer sammen med Herren. Han var sammen med Herren tøyer tatt, og tøyer så var han langt vekk. Han hadde ikke bare perfekt liv. Han gjør til oss ting som han ikke skulle gjort. Men sier han til han blir gammal, han sier, unger har vært, gammal våren, men ångan tog sa rettvisan oppgivna, etla bøtnan spytta brei.
Og det kærløyken. David sier, ungur have vere, gamal våren, men omkant tog så rettvisan oppgivna etla bøtnans bytta brei. Gosse togjenar færa ui okra løyve, gosse deianar ui okra løyve, om vi møter motgång, om vi møter glede. Kærløyken den samme, tog god kærløyken. Og han fullrøygår for kvantan som akkallar navn hans her, til her skrift nok. Så her som du til det, her har du etgang til kærløyken. Du har etgang til kærløyken, til god kærløyken. Du lærer årøkene og heter at vi skulle teka hva en annan etokon, ans og Kristus gjør det. Og han gjør det til, tog at det var Guds atlan. Kristus tog menneskene etter tog det var Guds atlan. Gjør det vel, lærer årøkene. Jesus sier, gjør det vel med hverandre. Ta i tid til å give i øynene av dem og minst og bære en skala av vattnet. Så har de gjort det med mer, sier Jesus. Ta de kom i fenghusen, ta i vær sjukur, ta i var nætjen, ta i var nøyersliv, ta var det med de kom til, sier Jesus. Ta de gjør det med øynene av min og minst, ta gjør det med dem her. Kærløyken enda leser. Men nå vera til i hese troi, trygg, vøn og kærløyken, men støstor kærløyken. To finnes nekka uiblagt vi skapan, til hettar å kjenne kærløyken. Det kan være de som rundan det, helt fra at du komst inn i endan heim, ikke kan skava noe uttrykk kærløyken. Det kan godt være til som menneske der sitter og helder, jeg mangler hattar. Hattar følelse jeg virkelig er elsket eller elskar. Men det omkant for sånt, å smakka kærløyken, å smakka at Herren går. Så jeg vil sett inn i et evigt forhold vi. Så råpa av han, sier God, Jesus, vis meg kærløyken, lær meg at leva kærløyken ut, lær meg at kjenne kærløyken. Så stender at det skriver til Johannes heter, men han som hever heimsens gøs, og ser brøver så en loja nei, og leter hjertet så et atterfyr honom, gosse kan ta Guds kærløyke være verande i honom. Kærløyken er et sort særlig prinsipp, kan man si. Vi til å elske vi er noen avgjørende kærløyke, men kærløyken livande. Han krever til at det vil give fra. Og møyra vi djeva, møyra får vi datter. Møyra kærlega vi dvisa, møyra får vi datter. Gosse kan han som hever heimsynskøs og ser brauer som loja nei, leta hjertet så ut atter for Jesus. Jeg har ofta hukst det til å lese Jesus i årene, ja, men hvert nå så vil ikke suttja neiene. Hvert nå hvis vi bare så blind for at det ikke noe nei. Vi suttjer bare akkurat selv i akkurat egna liv. Her det Jesus sier, kom til min ødeltid som har tungt å bære, tid som strever. Jeg skal vite at jeg kan kvile. Jesus sier, jeg vil vise at jeg kan det. Jeg vil vise at jeg kan hva det jeg vil til skulle livet ut. Jeg vil vise at jeg kan hette her kærlighetsprinsipp. Så Jesus god selv og kærlighet. Vi får en anmenning fra årene og kveld her til stendre etter, at alt kvart så gjør, og i året etla verste, gjør det til alt i Herrens Jesu navn, takkande gode feiren vi hånd. Størst kærlighet. Vi må komme til kærlighetskjeldene for å få rette smaken, for å få rette engang, og for å få lykke som et rette systemet i forhold til kærlighet.
Vi må søke Guds år, vi må søke bønene, vi må søke Gud for å komme tattar i honom som ombår kærleken. For eksempel, hvis du nå atler der å kjøpe et ting, det kan være et teknisk ting, så vant jeg at de fleste de setter seg inn i dette ting. Ikke etter noe, hver kan man kjøpe det, hvordan koster det, hvordan skal man bruke dette ting. Hvert det som ser mest akkurat vi som? Hvor skal ikke velge akkurat annet? Man nødt til å sette seg inn i den bruksloden man skal leve. Og så det også ved Jesus. Vi nødt til å søke ham. Vi nødt til å komme tatt honom for å lære om han. Hva det for livsprinsipp han vil skulle leve etter. Og da jeg sier livsprinsipp, så det til vi kærligheten. Jesus han sier også i fjallet til han sier, «Sæl det de miskonsomme, tog de skulle miskonfå. Sæl det de miskonsomme, og kærløgjen miskonsomme, det også vidt. Han tåler alt, han tror øtlom, han våner alt. Kærløgjen han får omkant til enda. Det omkant til oppe, det omkant til stopp. Men først det profeter gaver tungetala, ja, om det så er manna vidt, så skal det ikke få en enda. Men kærløgjen tid, han stekker omkant. Jesus, han visste menneskene som han møtte, at han var kommet, at han møtte det som han stod for. Han var radikaler og synere tog. Han gjør det opp ved det som jødene og skriftlærte, og alle levde og har levd og etter seg lovene, Mose-lovene som var så områdende, jeg fylte til punkt og prikker. Men de glemte til at det var mennesker som levde i midtelen ofte. De sett og nekva lover opp. Det var nekva på man skulle fylte. Og man fann faktisk ånga nøye hvis man nå hadde gjort og fortjert. Og til Jesus han var kommet. Han sier, jeg kom å finne de som sjuk. Jeg kom å gjøre de frusk. Jeg kom for at æta ved synderen med tottleren. Jeg kom for å være sammen med tøymon som hever øynkvantørv. Og til akkurat det året forteller oss kveld at Jesus Kristus han nok bæge og i livet noen her og øysene til livet at han har deg. Du kærlighet fettler omkant til bort. I armor og eimor, men Herren omsorgan fire meg hever. To erst mun hjelp og mun frelse god mun. Og i kveld så vil jeg vite anvendt om etter her ved kærligheten. Anke menneske. Anke menneske gjørende sett her av livet utan at meningen at vi skulle eller at jeg skal kjenne kærligheten. Jesus tøkker for øynene og hver menneske som kommer til. Og jeg husker jo her som forhold nå at jeg var her inne, herfra, valsikna kvinner, lengt ut i høymen. Det kærløgjen. Det kærløgjen som fer og kunne gjøre stingen. Og det tror jeg vi møtes ikke som i kveld, bare for at her var et honelig sosialt, nækka arrangement. Vi sammen om at lære hva i året sier dere. Jeg vil anvendt om det gode. Jeg vil anvendt om at djeva av tog som vi har finnet. Bibelen lærer dere at livet alt har vi finnet til et land. Bøttene vi finnet til et land. Til at være mamma, alt det som det innebærer. At halte hus og at være virken kvinne. Det er jo bare en avmålt tog. Men kærløgjen, han helder omkant i bæt. Jesus elsker i skapningen. Og vi tror ikke også i Bibelen at Jesus møter kvinnen ofte. Han hever en særlig bådskap til det. Han møter dem, det var søstrene til Lazarus, Martha og Maria. Han ville lære deg noe. Og en vers dages alle sånne tøyene. Så sier han, nei, hva skal det bli ikke til? Siste tøyen, hun har sett seg ved føttene av mer, og hun luster etter tøysmøtutning. Og det er vi også i kveld skulle minnes dette, at kærløgjen, han alt omfattende.
Han ikke bare til en liten part i okra liv. Kærløgjen han fætar om alt. Jesus sier til heter her vi har fokus. Loven, profetene, skriftene, alt som bare var matet opp akkurat opp på millimeter i demokrati. Det er ikke lov for menneskene. Jesus sier, er kommet til å gjøre lov. Er ikke kommet til å være tjene vår, men er kommet til å tjene. Og til å være løsegjald for mange. Og jeg husker at det er heter vi skulle takke vi og kunne kveld. Det heter at Jesus vil inn i hver øyneste krog i okra liv. Ta og vi vil lese søvner om Jesus, vi vil lese luktelsen om menneskene som var her, så finner det et helt nytt liv at han har vært sammen med henne. Vi vil høre om kvinnerne som bare nærmere falt når klærne hun ble lekt. Jesus mestet av kraften han sier hvor vi er etter. Vi hører om da Jesus han gjør mat under, vi breier noen og vi fisker noen. Og en mamma har smurt matpakka til så utbad. Det stender at sonen han dalte matpakka. Løyti hevet han mamman vita, forstittelmartere mamma. Kan også ha vært en pape. Løyti visste at det foreldre tanntegn, at det kærløksgavan til torrabat metta i mer enn 5000 mennesker. Det at foreldre er sørst for at torrabaten ikke forsventas det til jeg ser forsamlingen som Jesus her. Det ble et veldig mat under. Og til det kærløgjen tar vi djeva, så får vi det. Ta og i vidvalgsikne ånder, så være vidvalgsikne. Det stender i årene heter at vi tog mater skal til kjølvåre målder. Bibelen lærer oss at vi skulle sova rykjelige, djeva. Kærløksprinsippet er således at vi får. Kanskje får ikke akkurat til kronen og øren, men til en velsignelse som kommer å kvile i vårt liv. Gavemildene, det tåles av Bibelen løsning om heter å være gavemild. Ikke være bengen for at man ikke får nok til søgne og søgne, men djeva og djeva. Det bibelske prinsippet er at så farste og så farste. Han er frier okkara, leser vi. Kristus er frier okkara. Men størstor av ødlån er kærløgjen. Jesus vil lære oss dette. At han er størstor av ødlån. Åttan han, så er vi ikke. Åttan Jesus, så er heimeren ikke. Åttan Jesus, så er det neierstander. Men sammen vi honom, så kunne vi løyve. Sammen vi honom er vi omgant i ytla støtt. Jeg husker ofte etter at ikke er livet utan Jesus i løyven. Husker jeg, det skal jeg ikke med til. Jeg heter alltid til det som David sier. Han sier det her at I unger har vært gamle i våren, men omgant og sa er rettvisen opptjunnen etter bøttene spytter brei. Jeg husker, ok, Jesus. Det som tog et år lærer dere, det har vi lov å holde fast ved. Og til det år I øyne lærer dere heter at det Bibel skal vi, altså søvende, prinsippene vi leser om, det har vi lov til å bruke I dere liv. Jeg kan vittne om mange fer at det bare ikke vil nække I munnen naturlig eier seg hver av øynene løren som jeg har bruk for. Så har vi lov å si, hva skal Jesus? Du sier selv til at du vil mette, du vil valsikne. Hatta vil ikke bli vi at strøyes vi langer, hatta måste du takke. Men hvis ånden kærlig ikke vær, så gulden til helder ånden valsiknelse kommer jeg med. Hvis jeg ånden kærlig ikke vær, så kommer til helder ånden valsiknelse kommer jeg til. Men Jesus kærlig ikke, og han ser akkurat lov nyer og I minsta smalot. Til som sitter her til kvinnemøte I kveld, til som hikker av skudtjene nå. Jesus ser nyer og I minsta smalot I din liv. Her ikke som han ikke vet.
Det kan være at du er stolt, og det får du ikke fortelle for øren at alt ikke er bare poleret superfint. Men Jesus, han hygger etter hjertet. Han får inn her som ingen annars er. Han ser alt av det her støv og ruske som har lagt seg av. Linsan er lykka som blir så kam, så at det er ikke rett av fokus. Han stendte trolig og bekkar Jesus i sjálfur. Hikk, sier han, stande ved ditt nærbench. Vil nekka lette opp, så vil du komme inn og etter samme vinn. Det hent han innbjøvande Jesus, som vi hører om i kveld. Det hent han innbjøvande Jesus, som omkant og gjepst vid sin kærlek. Han kom av kærlek til menneskene. Gud sendte Jesus av kærlek. Gud sitter ikke bare omkring ut i luften, ut i rymden, og ikke hever hjertet for sin skapning. Han er her til stedet, og i livet kjatt her og kjatt med. Men det kreves at vi færre lykkes som til søyes, og lusta etter kærleken i okra liv. Lusta etter Jesus. Det kan være så avfrielig, kjenne at det kjetter, det er så sjå at la tøyne alarmer, musikk og gengur, at la tøy videre omgjør av jøve. Og så er det for et ordentlig luft, ta det så blir friere enn løyt. Det er det Jesus sier, kom med avsøys, kom med til søys, sier han til, du behøves å kvile deg om. Tid er jo konstant og i bevegelse, konstant. Men sier han, kom til søys, jeg har nekket som jeg vil ta seg vidt om. Les året, lusta etter hva kærløyden er å gjøre. Vi leser flere steder at Jesus, han tok lærersvøyene til søys. Han visste at han hadde bruk for kvilles. Han visste at han var og gjennom så noen eld i alle tøyene, at det fyllt sine folk vi. Han sier vi til å komme, vi tror ikke til å kvile. Han tok det av søys. Og til det og vi skulle minnes til er godt for dere, at teka tog hver eneste del til å lese Guds ord. At komme til kjeldene. Tog han er frigjør okkara. Tog han er frigjør okkara. Og Jesus han har omkant sagt vi nekka mennesker, vart og hvert, tutt liv hever så lukkland tuttning for meg. To hever så pur åndsje og på seg altså. Det tog meg ikke av hos vi. Nei, så las er Jesus ikke. Han gonger han kjør vel, han hjelper her som han slipper å hjelpe. Han sier, ja, men vart og hvert, han er kommet til det fallende av Israels hus. Til det mennesker som hever innsett at de ikke kan klare livet selv. Er også kommet til det mennesker som helder at de bare kan livet selv, og som enn ikke vet at de er bruk for meg. Det er størst av øtlånde kærlighet. Og jeg vil gjerne at vi til nå er i ende, lukket som teka anmenningene hjemme til vi åkken. Hette er at God er kærligheten, og God og i åkken hever voja rundt at nå er ut. Ikke vid bare i åkken selv, men her har vi God vi, Jesus vi okra livet, så kunne vi gjøre større ting, og gjøre Kristus. Kristus i okkon, Kristus vi okkon, Kristus frammanfyr okkon, Kristus attanfyr okkon. Kristus vi okkon, og vi der og et veldig ambo for hendan heimen, tog Kristus er svære. Jesus er svære til alle heimsens nei. Det er alt givet vi til øyne mannen. Jeg husker først og ferien vi tvær til Etiopia. Så skulle vi gænga rundt i gøtene her aløy som vi bo, og vi skulle hytte etter områden her som vi skulle tjene. Og jeg husker bare, jeg halte først og nekk og det en gink og bare vil man tjekke bergreit. Og så er det ofte når man fer i land her til sånne kvartakdøm at man rommer det ikke. Og man brukar lukka som nekra deir til å komme inn i et her, og det innoverer, det fer bare inn, altså øtles innsiktene. Og falskene som råp og hal og ut og her alle tog det her når man sier nei. Og det er alt at vi kommer som kvitt, så er vi bare en sånn mobile bant. Så det er alt at de kunne få oss når vi kjøkken til.
Og bare til at vi er mittelen de som har så stor antørv, hva kan gjøre man holdt med seg kraftene? Og også sier, hva er jeg sendt her? Hva skal jeg gjøre du og ikke? Og det er akkurat som akkurat som hjernen lukker helt nye. Da er det godt å vite at kærligheten han har ungan enda. Da er det godt å vite at selv om ikke du, selv om jeg ikke vet hva man skal gjøre akkurat det, så er Jesus her. Tog tar vid færre sted, så er kraften vi. Hvem skal det sende, sier han? Hvem skal det sende? Hvor vil færre? Og til det kærløyden tid, han vil hette at vi skulle gjøre han vågjere ut til ånden mennesker. Her i kveld inne jeg møter noen, tid som sitter ved sjømarskjermen, søker Herren. Du finner han om du søker han. Det lett seg slett ikke. Det er ikke ivamal ut høy. Det sier Bibelen helt klart, du skal ikke løyde lønge. Og du finner god. Og det kan være at du ikke hever noe Bibelen, du kanskje hever ikke et år, du kanskje ikke lese. Men Herren sier, han som avkallar navn mot, skal være frelster. Det handler ikke om akkurat kvalifikasjoner, og vi kunne lese til å skrive, om vi tar henne bøget litt. Men kærløyden, han helder ångan til å pæt. Jesus sier, råp i amme, så får opp til meg. Ikke blundar og ikke svever, vær med over Israels. Kærløyden er ångan til kaldur for nøkro mennesker. Kærløyden er høytur, han er gauur, han er her. Jesus er her. Tog at største av ødlån er kærløyden. Amen. Vi får at enda dette kvöldet her inne nå. Og det er fantastisk at sitte her og hørte Elisabeth. Og dette her som kommer etter, hva de sier, Jesus vil inn i hvert eneste krok i løven. Jesus ønsker å komme inn i hvert eneste krok i løven. Hvordan kjenner vi ikke etter selv at vi tar nekva krokar som vi ikke ønsker at Jesus kan komme inn i. Kan vi gå med noen ting for ham. Men det er ikke mørkene som vi bender for, men ganske ljøsene. Det er ljøse skoene inn i de mørke krokene, det så ikke vet. At det er bare Jesus som kan komme inn og rense. Og det som er aller best, og det som vi har til kveld, er kærlighet Guds er så stor, at han ønsker å rense oss, men han ønsker å frelse oss. Han er kommet her å frelse oss. Han sier ikke kommet her å døme heimen, men å frelse heimen. Det er den største kærlighet som vi døyer. Vi bare at det er kveld til etter, og takker for kveld til kveld. Gå himmel så god og ferie, takk der så innerlig fire. Tøyt år til dere. Tøyt år til dere til så størst ferie. At da du først til himmel så sier du at du vil ikke lete dere være etter all øssemødel. Men du vil sende din høylige ande av være mittelen dere. Og det er dette som jeg har opplevd i kveld, at det er en ande som er mittelen dere. Han feres i mittelen dere, og det er en ande som kan oppløse dere. Så da vi får heiene fra i kveld, så vet vi det. Vi får ikke øssemøtes det, men du først vi åkken, hver en ønske kan jeg åkken. Og at du ønsker er så vi åkken i morgen, da vi får til arbeids. Så det er en ande som er til åkken. Jeg takker deg så innerlig for den kærlighet som du hever til hver en ønske kan jeg åkken. Takk for det gave som kom inn i kveld, og feir takk for at disse gaver som kom inn feir til å kunne sikne disse kvinner som Elisabeth møter i Etiopia. Det har også nek bruk for åkken østene. Og vi har også nek bruk for tøymon. Således at vi østene kunne gjøre av tøy som vi øya. Således at vi kunne sikne og så sikne til atterfeier. Til vi er gjøre av vi få feier. Og det er helt annerledes enn det som vi tøyrer fra heimen.
Takk, Jesus, for livet, og takk for frelsene. Og vi lærer alle akkurat bøn ut av bøn som du lærte oss. Fære var, du som til himmelen, høylagt ver navn tøtt, kommer rydde tøtt. Ver vilje tøtt som i himmelen så i jord. Gjev okken i det akkurat daglige brei, og fire gjev okken synder okkara, så som vi øysene fire gjev at høymon imot okken synder. Og løy okken ikke frøstingar, men frels okken fra de ytla. Det er tøtt i rydde, valdig og høyre, om atler er. Amen. Så nu får vi få en god kaffemån, og vi kunne prata, og Elisabeth er her, så nu til høver vi at ta seg vi henne.